Belaini Heindel, scoring for Germany, Miriam Winner-Josef. We gratulate our Kjellbakken for three utgjengen og takk for kampen og ønsker deg god tur hjemme. Nå takker dommere og andre hjelpere som har vært i dag for flott inntak. Da tar vi litt avslutningsmusikk. Kanskje vi inngående, men jeg vet ikke om vi har det.